Hi, hallo der Magda og Evelina Hei. Fra Trolltunga språkskole. Det veldig hyggelig å møte dere igjen. I dag skal vi snakke om vær. Så Evelina, kan du fortelle oss litt hvordan vær i dag? I dag det deilig ute. Sola skinner og himmelen skyfri. Det rundt 25 varmegrader, så temperaturen ganske høy. Været perfekt for dem som vil sole seg på strandene. Men det også ganske lummert, så det ser ut som det blir tordenvær i dag. Og denne sommeren har vi hatt mange stormfulle dager, ikke sant? Ja, det stemmer. Ja, Magda, og hva slags vær var det i går? Ja, i går var det også ganske varmt. Det var også noen varmegrader, selvfølgelig. Så det var rundt 23-24 varmegrader. Men vi hadde også lett bris, så det betyr at det en slags frisk vind. Det var også veldig lummert, vil jeg si. Men sola skinte, og det var ganske deilig. Ja, vi kan si at de to dagene var nesten like. Så, Evelina, hvilken årstid din favoritt, og hvorfor? Kan du fortelle oss? Jeg elsker våren, for da vinteren over. Sola skinner, fuglene synger, og folk smiler på gata. Jeg venter på snøklokker, hyasinter og krokuser, som blomstrer tidlig om våren. Jeg får mer energi, og det finnes mange måter jeg kan bruke den på. Jeg liker å jogge, gå på rulleskøyter og sykle. Og dessuten bursdagen min i april, så hvert år gleder jeg meg til den anledningen. Og hva slags vær liker du ikke, Magda? Jeg liker ikke vinteren, som kanskje mange av dere. Om vinteren, dagene ganske korte og mørke, og derfor føler jeg meg veldig slapp, og jeg vil veldig ofte sove ganske lenge. Og jeg har ikke lyst til å jobbe, jeg har ikke noen energi. Og om vinteren kan det komme masse snø, som etter en periode kan bli til sludd, og det irriterer meg veldig. Altså, og man må bruke tykke klær og tykke sko, og det kan være veldig, veldig slitsomt, egentlig. Men jeg forstår også at barna elsker vinteren, fordi de kan bygge opp en snømann, de kan bruke akebrett, og ja, de kan leke ute. Men vi voksne, veldig små, for eksempel, passer på glatte veier. Ja, og det er også det som gjør at jeg liker ikke vinteren. Ok, så når vi snakker om vinter, så kan du fortelle oss litt, hva pleier du å gjøre en kald vinterdag? Når det så kaldt ute, pleier jeg å ligge i senga og se på tv-serier eller lese bøker. Slike dager assosierer jeg med et plett og en kopp te med sitron, ingefær og honning, selvfølgelig. Men selvfølgelig det ikke alltid mulig å tilbringe tid på en slik måte. Jeg må jo jobbe, og jeg har mange andre plikter. Og det ikke bra, fordi når det snør, har tog ofte forsinkelser. Ja, stemmer. Ja, og hva gjør du en varm sommerdag? Ja, det kanskje litt bedre å fortelle om sommeren. Så ja, alt avhenger av hvor mye tid jeg har. Men når vi snakker om en fridag, så liker jeg å være aktiv. Fordi været vanligvis bra, så jeg kan tilbringe tid med venner. Og veldig ofte
så organiserer vi en hagefest. Vi steker pølser, for eksempel. Vi spiser god mat, drikker øl. Og om jeg ikke tilbringer tid med venner, så liker jeg å gå på tur ved kysten, for eksempel. Eller sykle, eller bare ligge på stranda og sole meg, kanskje. Så ja, det eventuelt når det regner, så det er litt bedre å gå til museer eller gallerier, eller bare bli hjemme og lese en god bok. Det er bra. Ja. Og når vi snakker om vær, så det er bra å snakke litt om klima. Så hva vet du om klima i Norge? Jeg vet at det er to klimatyper i Norge. Mm-hmm. På Østlandet er det innlandsklima, og på Vestlandet og langs kysten i Nord-Norge er det kystklima. Mm-hmm. Innlandet i Nord-Norge har også innlandsklima. Mm-hmm. Og innlandsklima har tørre og varme somrer og kalde vintrer. Mm-hmm. Og kystklima har våte og kjølige somrer og milde vintrer. Mm-hmm. Og noen steder på Vestlandet regner det veldig mye, særlig om høsten. Bergen, for eksempel, er den mest regnfulle byen i Europa. Mm-hmm. Og noen steder på Østlandet kan det bli veldig, veldig kaldt om vinteren. Kanskje i minus 30 grader. Å være i Norge er veldig skiftende. Og på en og samme dag kan det skifte fra sol til overskyet og regn. Så man må alltid huske paraplyen sin. Ja, det er veldig viktig. Og hva med klima i Polen, Magda? Kan du fortelle oss litt om det? Ja, det kan jeg. Så i Polen er klima ganske temperert. I Øst-Polen, så vi har også innlandsklima. Men i Vest-Polen, så er det, jeg vil si ikke mye mer mildere, men mildere generelt. Og egentlig den varmeste delen av Polen er Lille-Polen, med sin hovedstad i Krakow. Og ja, der temperaturene om sommeren er mye høyere enn de temperaturene for eksempel i Gdansk. Så klima i den nordlige delen av Polen er, ja, jeg vil si at det er ganske jevnt, fordi somrene er ikke så varme, vil jeg si. Men samtidig vintrene er ganske milde. Vi har ikke, veldig ofte, vi har ikke kuldegrader. Men hvis vi har kuldegrader, så det er kanskje ned til minus 5, eller ja, rekorder er minus kanskje 10 eller 12, så ja. Det er slik. Men når vi snakker for eksempel om Østpolen, så der vintrene kan være ja, veldig lange, og der kan det komme også masse snø. Så jeg mener Podlasje, det er den regionen der vi kan forvente masse, masse snø. Og derfor er vi gdansk, ikke sant? Ja, vi liker ikke vinter. Ja, jeg liker bedre å leve ved kysten, egentlig, ja. Med mildt klima. Men vi kan si også at den eneste ulempe som jeg ser her, er at det blåser veldig mye. Ja, ja, det stemmer. Så det er det. Ok, så takk for samtalen. Og nå skal vi ta en rask runde med noen veldig korte spørsmål. Så jeg skal begynne med første spørsmål til deg. Vår eller høst? Vår, selvfølgelig. Okay. Mye regn eller mye snø? Mye snø. Sommerferie i Spania eller vinterferie i Trysil? Spania. Ja. Kuldegrader eller varmegrader? Ja, varmegrader. Og når har du bursdag? I april, ja. Så det er våren. Ja, derfor elsker jeg våren. Tykke eller tynne klær? Tynne klær, ja. Også paraply eller regnjakke? Regnjakke, ja.
Stå på ski eller plukke jordbær? Plukke jordbær. Ja, så tusen takk for samtalen, og tusen takk for den episoden. Som vanlig håper vi at dere likte det som vi har snakket om. Og velkommen til neste episode, ja, neste uke. Så, vi ses. Vi ses. Takk. Ha det godt.